Da skal jeg vise hvordan lage linjediagram. Det første du trenger da, det er akkurat det samme som stolpediagram, som jeg håper du er ganske trygg på å lage nå. Det er en vanlig frekvenstabell. Der er en frekvenstabell. Nå har jeg tatt et tilfeldig eksempel her. At det er temperatur som endrer seg med klokkeslett i løpet av en dag. Det er klokka 6 om morgenen, og så er det 4 timers intervall. Så det her blir de 5 ulike kategoriene, som det heter på fint. Her er temperaturen på hvert enkelt klokkeslett. 4, 6, 7, 7, 5. Og når det står temperatur i grader celsius, altså oppgitt her hva nemning det er, da trenger jeg ikke å skrive grader celsius på hvert av tallet her, for da oppgir jeg det her oppe. Så skal jeg lage selve diagrammet. Der har jeg laget klart diagrammet mitt. Et par ting som du kan vende deg til så fort som mulig å ta med når du skal lage diagram, som er viktig å ha med. Det er her, overskrift, eller en tittel på diagrammet. Nå bare tok jeg nok tilfeldig temperatur på mandag, siden det er temperaturendringer i løpet av en dag det er snakk om. Og så såkalte aksetitler, altså en tittel på hver akse der, som forklarer hva er det tallet langs den aksen viser. Altså, det trenger ikke være tall heller, men hva informasjon får du langs aksen? Her er det temperatur i grader celsius, akkurat det samme som i kolonnen her i tabellen. Og her er det klokkeslett. Det er akkurat det samme som den kolonnen i tabellen. Så de henger sammen. Og så er det tittelen øverst. Da er det bare å begynne å plotte inn disse tallene mine. Da må jeg opp i tabellen. Klokka 06 så var temperaturen 4 grader. Så går jeg ned her. Klokka 06 så var temperaturen 4. Det er der. Jeg lager et lite merke der. Videre, klokka 10 så var temperaturen 6 grader. Klokka 10 så var den 6 grader. Der. Klokka 14 var den 7 grader. Der. Klokka 18 var den 7 grader. Og klokka 22 var det 5 grader. Sånn. Nå har jeg noen punkt her. Forløpig så er nå dette et punktdiagram. Og det er med en type diagram som er veldig greit å vite hva er for noe. Og sånn sett, hvis jeg skulle lage et punktdiagram nå, så er jeg ferdig. Men når det er linjediagram jeg skal lage, så må jeg tegne linje mellom disse punktene her med. Og da er det bare å legge på linjalen, og så streke opp fra punkt til punkt. En viktig detalj da, er at linja di, eller kurva, starter på det punktet der du har den første opplysninga, det første tallet. Første datamaterialet, det starter klokka 6. Du er kanskje fristet til å starte ned i hjørnet her nå, men det blir rett og slett helt feil. Og da vil det se ut som at 4 timer tidligere, klokka 2 på natta, så er det 0 grader. Det vil det se ut som da, og det vet jeg ingenting om, så det blir helt feil. Du må starte linja her, der du har det første tallet opplyst. Og det samme i andre enden. Du må ikke fullføre og ned på linja eller ut i kanten, bare for at det ser bedre ut. Du må ha en start og stopp den linja her. Det var det. Eksempel på å lage linjediagram.